lytter til. Nå må vi fortelle dem det. Må det. Jeg må bare spise pes først. Jeg må ikke. Jeg må nesten. Jeg må nesten ha en, ja da. Vi må nesten ha en. Ta to til sted. Du fikk en. Så heldig var du. Men nå er det på tide. Ja. Det er det. The time has come. Dere har ventet lenge på noe dere ikke vet at dere har ventet lenge på. For dere visste ikke at dere visste det. Dere visste ikke at dere visste det. Men dere visste det egentlig. Ja. Hva er Hviter cirka? Har de hørt om den? Ja. Hvis dere har lest på bloggen, så har dere hørt om den. Og det har dere jo selvfølgelig. For alle her følger bloggen min. Gjør dere ikke det? Jeg kjenner det var kjempeviktig å fortelle. Alle sammen. Jeg gjør det i hvert fall. Ja. Hvis du ikke gjør det, så er det hiavennen.blogg.no. Men det er det minste interessante her. Hvorfor hører den bort, da? Ja. Jeg vet noe som ikke du vet at jeg vet, men som du vet, men du vet ikke at du vet det. Og jeg vet noe som du vet, men som ikke du vet at jeg vet, og du vet ikke selv at du vet at du vet det. Nemlig. Det er Hvitersirkel 1 og 2. Den mest geniale Hvitersirkel ever. Yes. Men nå skal vi fortelle om Måregelen. Vi burde egentlig satt kamera her. Egentlig kan vi ikke se den her. Nei. Hvis jeg gjør sånn, så er det bare den som syns. Så det er greit. Hvis jeg gjør sånn. Hvis du gidder å stå der. Nå må jeg sitte veldig rolig. Sånn. Nå skal vi nemlig fortelle om... Må du? Jeg må ikke. Vi skal nemlig fortelle om en teori som jeg og Turtle har laget. Siden 2004-3. Noe sånt. Og det er den mest geniale teorien i verden. Og den heter... Må-regel. For man må nemlig ingenting. Ja, man må én ting, og det er å dø. Ja. Har du først kommet til livet, så må du dø. Men du må ingenting her i livet. Ingenting. Men hvis du ikke gjør det, så dør du. Ja. For du må ikke spise. Nei, men da dør du. Da dør du. Og du må ikke gå på do. Men da dør du. Ja, ikke nødvendigvis. Eller tisse på deg, eller bæsje på deg, eller et eller annet. Ja. Men du må ikke gå på do. Men det er noen ganger du må tisse. Men du må ikke. Ja. Du må gjøre det for å ikke. Yes. Du må gjøre det for å ikke. Altså, du må ikke. Men da må du ta konsekvensen av det. Og det er en av unntakene. At man, hvis du ikke skal, så må du. Ta konsekvensen. Og så er det en annen ting. Det er at været må nesten bli som det blir. For du får ikke gjort noe med det. Det er noe man ikke får gjort noe med. Så den teller ikke. Samme med tida. Den må gå. Ja. Men det som er at hvis alle vi hadde dødd, så som er det ingen som vet som vi må. Så er det ingen som vet om tida fremdeles går. Nei. Så det er ikke sikkert tida må gå. Men den må gå så lenge vi lever. Ja. Og dessuten så må man tenke. Ja. Hvis man ikke vil det, så kan man meditere. Men da gjør du noe. Som også er noe man må gjøre. Man må alltid gjøre noe. Enten så må du... Ligge. Eller sitte. Eller stå. Eller gå. Så hvis du kan ikke gjøre det. Og hvis du er død også, så må du være død et sted. Ja. Faktisk. Så da gjør du noe da også. Ja. Da ligger du død et sted. Det er å gjøre noe død. Ja. Du må være død. Ja. Faktisk. Og da gjør du noe. Selv om du ikke gjør noe. Ja. Du slutter ikke å gjøre noe, selv om du er død. Faktisk. Du må gjøre det. Ja. Og da har du ikke noe valg heller. Nei. Du må være død. Ja. Men du må tenke, for man klarer jo ikke å ikke tenke. Men hvis du klarer å... Hvis jeg har ikke meditert før, men hvis det går an og man ikke tenker da, så mediterer man jo. Og da gjør du noe. Da gjør du noe. Og det må du. Så det er noen unntak. For å ikke gjøre det. Ja. Men for at, så må du. For at det og det skal skje, så må man. Så det er unntaket vårt. Utover det. Så må du bare dø. Ja. Eller så må du ta konsekvensen av det som... Det er egentlig det det går på. Ja. Du må ingenting. Nei.
Men da må du ta den konsekvensen. Ja. For du må ikke tisse eller gå på do. Men da må du ta konsekvensen av at du kommer til å gjøre i buksa. Mm. Eller eventuelt dø av sult. Mm. Eller tørst. Ja. Så enten så må du, eller så må du ta konsekvensen av å ikke gjøre det. Mm. For å unngå at du gjør det. Ja. Hvis du må gjøre det. Mm. Ja. Ble det noe kulere og klokere? Hvis man ikke skjønner det, så må du være dum. Ja, det er også unntaket. Nei, egentlig ikke. Men for at, så må du. Mm. Ja. Poenget vårt da, er at du må ingenting ja. Annet enn det vi har sagt nå. Du det er egentlig ingenting, hvis du bare har følt med. Mm. Så er det egentlig bare én ting du må. Du må dø. Og gjøre noe. Gjør noe. Men det er ikke noe du må gjøre. For å altså. Måtte gjøre det. Nei. Det bare må bli sånn. Ja. Det må bli sånn. Det skal være sånn. Det må være sånn. Det skal være sånn, ja. Ja. Mm. Nei, det var det vi hadde fra i dag. For det må regge. Turtle Hyas verden. Mm. Nå er vi her i Turtle Hyas verden. Ja. Vi kan vise dem det kule bildet. Kan vi gjøre det? Ikke bildet. Det kule bildet. Ja, det kan man til å se. Katja Kai og Bente Bent. Over og ut. Mm.